Det var egentlig frekt at Linn brukte stemmen min på videoen. Det var litt flaut, siden jeg har en skikkelig stemme. Så Linn, hvis du hører dette, ikke bruk stemmen min på full. Ikke bruk stemmen min på full. Ikke bruk stemmen min, nei. Ikke bruk det, Linn. Oi, det er for fint. Den sommerlyden dreper altså. Hæ? Kommer til å drepe den sommerlyden snart. Linn vil komme til å lage seg han dreper meg. Det er jo ikke det Linn som kastet det i bakken. Ja. Det var det Celia som spiste det. Det var Celia som spiste det. Jeg var sulten på chips. Gud, og Karoline spiser vel all chipsen min. Gud, jeg vil jo bare beholde. Sandra bare, what the fuck? Sikkert jeg tenker det. Ja. Sandra tenker, what the fuck? All day. Åh, nei. All night. Blir du det? Nei, det er hva er det for noe? Pelle kosebamse. Så hun bare, hva? Sandra bare, hva snakker de om? Og Linn bare, jeg skal gi. Og Wanda bare, jeg er trett. Og Wanda bare, altså. Og alle vennene bare, jeg vil ikke mer. Det er noen meninger de skal ta noen på oss, tenker så nøye trav igjen. Ja. That explains it all. Jeg vil ikke mer. Litt fortere, litt hardere. Litt hardere. Andrea, hva mener du da? Den er så fokusert. She's so focused that she gets Sånn at hvis bare Bollik kunne drepe, så hadde jeg vært det for lengst. I hvert fall av Linn sine Bollik. Ja, Linn har jo litt skummelt, altså. Jeg hadde vært død for lengst hvis hun er... She's a killer.